Och så ska vi spela Fortnite. Och ja, det är bra intro. Ska vi sticka hit? Okej, okay, jag bara väntar. Den poppar också, det tar alltid lite tid för den poppar. Oj, jag klarar inte att landa där uppe. Jag bara går uppe. Men jag spiller med jag kan ta detta huset här. Okej, okay. Jag tar det huset där då. Nå sånn er det dukker opp at du er live da. Er du online? Ja. Jeg må ta det i den. Så trodde jeg... Jeg skal bare sjekke om det funker nå. Finn ansikt. Nå står det at du er direkte. Men hvorfor kommer ikke jeg live til min opp? What the fuck? Se! Ah, ja. Men i dag så spiller vi med Adrian, som vi spilte med i går, og gjerne følge av. Eller følge av med en gang heller. Jeg tror jeg må gå ut inn av YouTube. Ja, gjør det, kanskje. Jeg bare går ut inn av YouTube, eller så. Hjelp han til 30 subs. Ja, der går den. Ah, ok. Då ja, och så efter det har liksom followat han så går det tillbaka till min stream och okay, klickar ja. Så massa. Jag tror jag gjort på med streamen sen jag kan inte se det står det till streamen. Det här kommer inte upp. Nu ska jag du kan gå in på din egen stream. Ja, jag är på min egen stream. Är den? Åh. Jeg vil ikke se på streamen din, men det kommer ikke opp. Rart. Ja. Det er noe veldig gære som skjer. Kommer det opp her, kanskje? I don't know. Big. Du kan ta det. Der! Nå ser jeg på streamen din. Okay. Nå kan jeg lese chatten for deg. Ok, takk. Så, men det er ikke hele tiden at det står der, da. Nei. Eller jo, det er ikke hele tiden. Ja. Jo, bare glem det. Ja. Oi, nå er det noen som ser på streamen. Og det er kanskje deg og meg, da. Igjen! Skal du fly? Ja, du kan fly, du. Jeg greier. Jeg er super på fly. Stay away. Kan du fly? Ja, ok. Jeg kan fly. Oi. Ja. Nei, det er mitt ekkeure. Men i morgen så skal jeg også kanskje streame, så ja, det blir mye. Via meg? Ja. Ja. Don't stay awake till I don't. Skal vi lande opp på det der? Nei, ja. Da kan en vi devner, men ingen bryr seg. Nei! Grafikken min! Der, ja. Har du noe shot i skuld til meg? Shot i potty? Sånn, ja. Stakker! Jeg ser dem. De er der borte. Hittet du? Hittet en headshot. Nice. Og så hittet jeg en vanlig to ganger. Hva? Aimen din er... Jeg hittet alle skuddet i tre skudd jeg akkurat skjøyt. Hva? Du har aimbot, du? Jeg har ikke gått aimbot siste gangen, bro. Du kan ikke ha aimbot siste gangen, til og med. Jeg vet, det er derfor jeg ikke har det på. Vi kan ha det på, ellers så ville jeg hatt det på veldig. Jeg hittet den! Mitt E! Brother! Nice. Er han her? Han er på meg! Han er Han er så jævlig god! Hit han skjort god! Nice. Pass på han har rocket launcher. Jeg vet.
Oh my god, han prøvde å skylte meg! Med walker! Fuck! Tok han. Åh, oh, nydelig! Jeg tar han her sin knut, jeg. Ja. Kan du ta han du sin knut? Åh! Oh. Åh, herregud, han her var strekt med shotgun-skudd! Åh, oh, nice. Han hadde 56 shotgun-skudd! Hæ? Så mye? Høy da. Ok, hvordan søren skal jeg få mat til det luttet her? Ok, sånn. Nice. Jeg tror det ikke bare var han som liksom hadde. Jeg tar det med kit, jeg. Ta den campfiren der borte. Der. Ja, jeg fikk ikke akkurat tatt den. Men ja, ja. Men, Adrian, har du liket streamen? Uff. Nå har jeg det. Ok, nice. Åh, oh, herregud. Vent, hvor mye er den ikke der da? Hæ? Oh, nei, ingenting. Har du litt... Vent, hvor mye sånn shotgun-skudd har du? 56. Jeg har fått litt. Jeg har bare 10. Det er ikke så mye. Takk. Her. Thanks, brødder. Nei, her er jeg blant brødder. Har du rocket skudd også? Siden jeg... Nope! Ok. Ok, det er rett med rocket skudd. Teammaten jeg... gir det sikkert den andre teammaten. Teammaten har sikkert sikkert rocket skudd også. Vi må stikke. Åh, oh, jeg har launchpad, da skal vi bruke den. Ja, vi må bruke den. Ok. Vent borte der, vent borte der. Fordi da kan... Jeg venter. Ja. Ta den ut her, da. Don't stay away down. Og det er folk her, også. Det er folk her, det er folk her. Ja, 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 jeg skal ta den ene. Åh, hva faen er jeg innbått, jo? Hva faen, hva slett? Han leiser meg! Åh! Shit, ass. Hva er det? En mot Johan, det er jo så mange av de jævla skuddene. Åh, jeg er ferdig! Åh, jeg er ferdig! Jeg har 26 liv. Hit da? Yes. Ja, han ene, jeg tok en skyld, ass. Og jeg hittet han 45. Åh. Wow, de var ferdig, da. Ja, jeg hadde ingenting å bygge med, og jeg visste ikke hva jeg kunne gjøre, altså. Veldig, du skal dele. GG in the chat! Nei, det tror jeg ikke. Jeg deler YouTube-kanalen din på Snap. Nei, nei, ikke gjør det, da. Hvorfor det? Fordi, nei, ikke gjør det. Fordi folk kommer til å se på det. Det er litt kleint, altså. Neida. Hvorfor er det kleint? Nei, jeg vet ikke. Tenk å bare se på det, altså. Altså, liksom i klass, det er jo, du kommer jo til å dele den i den femte klasse, altså. Neida. Det vet ikke jeg. Samme for meg. Nei. Så det er fordi det er to, de kom bare. Hvorfor? Bodlen knekker snart. Hæ? Bodlen knekker snart. Bodlen? Knekker snart? Hva er det? Hvem da? Åja, boblen. Jeg tror jeg skulle skrive boblen, men så skrev jeg feil. Altså, masse... Men hvilken boble? Du vet i season 7, da det var sånn... vanskelig å si. Hva er det? Så... Ok, hvor skal vi lande? Vet ikke. Ok. Der vi alltid dæver. Nei, alltid der vi dæver. Hmm.
Jeg har sluttet å se på skyen din nå, forresten. Ah, ok. Ok, Eller, nei, jeg fortsetter å se på skyen din. Hvorfor sier jeg alltid feil nå? Fader, jeg har blitt det der. Jævlig der også. Nei. Og så dør du da. Yes! Håpen! Jeg vet ikke hvordan jeg fant den, men jeg fant den. Yes. Oh, jeg har blå pump og en litt av sånn... Ny favorittvåpnet mitt er pump, jeg, på grunn av hvordan jeg hittet den fyren i sted. Ja, dette er også pump. Eller, ja. Jeg som så trodde for sein disse... Vent, er ikke det copyright sånn? Jeg er sånn. Det er fuck, hvor gang jeg kaster den her opp i et hus? Jeg tror det, når denne her crashpaden min er broken. I've been broken so many times. Ok, ok, jeg må slutte å skikke. Ja, jeg har det. Det er vi! Hele inventoryen min er bare vi, selv om jeg har ting. Rart. Nei, jeg har ikke skjøyte! Kan du ikke? Fader! Jeg har minus. Fader! Jeg tror jeg har ødelagt den greia mi. Hva da? Jeg har ødelagt musa mi. Og så fader gjorde jeg det! Der ja! Jeg måtte bare spamme den. Som et helte også. Aaaaah! Jeg har ti liv! Fader, hva fader var det? Han kommer og finner seg! Ja, vent, det er to! Kom ned hit! Gjem deg ned her! Herregud. Han er enig hiler. Å, fytti! Jeg har dårlig aim, ass. Hvor mye liv har han? Prøv å si det hit! Å, det er vanskelig, ass. Er det oops? Ok. Ja. Det var nesten. Chi in the chat, boys and girls. La la la. Er det noen i streamen din? Nei, det er bare vi to. Vi to er ikke i streamen din, men jeg tror ikke jeg ikke ser på. Nei. Hvorfor ikke? Seik! Jeg trodde jeg hadde fans. Jeg skal alltid være. Hva faen var det? Jeg vet ikke. Ja, ok, men jeg har veldig lyst til å få til face-tinget. Få Jonas i 40 subs! Ote. Du ser. Og få meg til 0. Nei, få Adrian til 30, da blir han veldig glad. Jeg blir veldig glad, ja. Jeg blir glad for hver eneste sub. Så glad er jeg, da. Det funker! Det funker! Nei, nå hekta det seg opp. Det funker? Nei, det hekta seg opp. Ja, det hekta seg opp. Det er veldig dårlig, da. Det er nok jeg. Det er fordi du kan fort. Ja. Nå funker det ikke lenger. Ok, ja. Samme det. Ja, ok, det funket nesten da. Men hvor skal vi? Vent, chatten bestemmer selv om jeg ikke har noen. Ok, hvis det ikke er pleasant. Hallo?
Adrian? Jeg vil ikke lage en egen klan med noen. Ja. Hva skal den hete? Den kan hete Kaboom. Skal vi til å lage den? Jeg vet ikke. Herregud. Ok. Jeg lander her i hvert fall. Det er 6 teams som lander her. Åh, det funket nesten. funket nesten. Igjen? Ok, jeg må ta av det der. Det var helt forferdelig. Ja, men det liksom... Det stopper opp på en måte. Ja, ja. Eller det hekter seg opp, mente jeg. Han er på meg også. Trenger du hjelp på deg, liksom? Åh, vent her. Funket ikke. Ja, ah, ok, jeg må... Det så sikkert... Jeg må ta det der. Ok, det... Nice. Vent! Jeg drepte han. Jeg trenger så jævlig hit. Heal! En big brother! Har du skudd? Nei, du må beskytte. Nei, ikke. Det er spørsmålet hva, han er rett der, han er rett bak deg! Åh, fader. Fy fader! Nå er den bak meg, og han foran meg. Ja, ja. Ok. Må den bare loade. Vent, så. Altså. Jeg muter i midten min litt. Hvorfor det? Siden jeg skal se på en YouTube-video. Ok. Ja. Da... Ja, ja. Gjerne like streamen og abonner hvis du ikke har gjort det allerede. Bare hvis du gjør det. Det er fritt. Men, Adrian. Kan du trykke ready? Jeg har trykket ready for lenge siden. Ja, nå står ikke det på meg. Altså, nei, hæ? Og du gikk tilbake til lobbyen, du. Hvorfor gikk den? Gjorde den det? Å, hva faen, det er sensitiven her. Oh my god. Hva er det? Oh my god! Ok, bare vent litt, så kan jeg hente meg litt vann. Ok. Mamma skulle løpe til sentrum, og så skulle hun til togstasjonen og løpe til en runde der. Ute i stua. Kanskje det er hunden? De var på tur med hunden. Ah, ja. Det kan bare gå og sjekke, da. Ja, jeg tar med headsetet mitt. Ok, greit. Hvis du ser noe, så løper du bort dit. Neida. Hold på å kalle politiet nå! Vel, jeg kan ta med tidspolisene mine. Ok. Ja. Jeg så, trodde det var for det seneste. Rockstar! Jeg glemte ikke at det er en slik min. Hvor skal vi? Vent! Jeg må ta med Rockstar og cheeseballsene mine. Jeg kommer straks. Ok. Jeg er inne på rommet mitt nå, men jeg er ikke på dataen. Du vet det, den her slik jeg drikker nå er av de som lagde GTA. Er det? Heftig greier, ja. Ass. Lazy? Ja, jeg vet det. Ok, nice. I saw to the devil for the sign. Nå, oppdraget som monster. Heftig shit, ass. PS kamera video. De begjerte monster så jævlig, ass. Lama! Lama in my living room. Her var det. Jeg kan ikke make den så seriøst, jeg må stå stille. Der. Vi går ikke for lama. Nei. Jeg må bare drikke. Ok. Nam.
Hvordan er jeg her? Fordi jeg landet ved deg, siden jeg ville ikke døde. Dette var et ganske dårlig sted å lande. Yes, Nior! Jeg fikk også en Nior. Yes, Minis! Jeg fikk også Minis. Og så fikk jeg en tech da. Det er fuck så bra lyt jeg fikk nå da. Beste lyt jeg noen gang har fått, mann. Jeg fant en aimbotter i sted, jeg. Gjorde du? Han vant med 25 kills. Han liksom, jeg hadde burst, og så traff han headshot sånn 400 meter unna med bursten. Mens folk var i luft og... Det er folk hos meg. Jeg kommer! Du kan ned, nei. Nice. Uff. Aimen min nå, ass. Den er ræva. Hvem var som drepte de, ja? Hvordan er det din aim ræva? Nice. Men hvis du ser på streamen min, så er den ganske dårlig, altså. Ja. Jeg går bare... Åh, jeg ser den. Det er flere folk! Nok han. Du er playing fucking Minecraft, brother. Aimen din er jo den beste aimen noen gang! Tok han. Vent litt. Jeg sikta nesten ikke på han, jeg. Nice. Hvor er teammaten? Jeg kan ikke se det engang. Det er folk. Å, du fader! Gå bak oss, ja. Jeg har ett liv igjen, sær! Tok han? Jeg må gjemme meg, jeg har ett liv. Det var så løkket jeg gledde å bygge. Åh. Åh, du hamnet ikke, takk, nice. Og så har jeg 3 minis. Ah, ok, greit. Nice, herlig. Det er en god start. Det er derfor man alltid skal ha meds på seg. Og det er en huge byggefight der borte. Er det? Å, hit han en headshot 3 ganger i lufta, mens han var i lufta, liksom. Hoppa. Ok, han var ikke så stor, da. Gisperå. Nok han ene, eller nei, jeg nok han ikke han ene, men jeg hit han ene. Ok, nice. Du bare pusher, du! What do you mean? What do you mean, son? I'm dead. Why you always pushing? Why you always pushing? Oh my god. Stop fucking pushing! Her er det oppe. Jeg er på high ground. Gikk ned. Fitte fader hadde på seg. Å, de hadde floppers. Deilig, altså. Og det var 2. Fader er ikke da? Nei, det aner faktisk ikke. Dumming. Han gikk kun for å finish også. Ja, jeg så det. Å, herregud, så søler du 7 kill. Du er så mye bedre enn meg. Kan du ta med skal til meg? Å, det er folk bak meg, ja. Sayonara. Litt, sier folk. Ok. Vent. Jeg hadde jo... Ok.
Hvor er den? Bare løp. Spenger opp hele jævla dritten. Åh, du var heldig til å miste den der. Åtta. Ja, men der! Åh, søvnass. Åh, ja, men jeg syns immun er sånn... Jeg klarer bare ikke... Immun er bra! Jeg må bare kanskje... Nei, vent. Nei, det var lurt. Det må kanskje igjen... Her og... Sånn. Jeg tror det kanskje er bedre. Men jeg har jo vært immun noen gang! Du er liksom... Nei. Det er bare jeg som ser på min egen stream. Godt se på den. Tenk hvis Tom hadde joinet da. Streamen. Åja. Ja, da er det bare, I love you, ikke gjør meg hira. Nei, da, jeg tror. Hæ? Det er 33 som har sett på streamen. Og på de andre... Ja, ja. Samme det. Åh, sånn. Ser du for at dere ikke kunne se på streamen, det var bare at... Jeg skulle gjøre noe. Eller, egentlig ikke, men jeg er sånn. Hvor skal vi? Peiling. Samme for meg. Ok. Skal jeg si deg noe? Jeg liker Jump Gun bedre enn Legendary Shotgun. Hva da? Eller den har jeg kanskje... Ja, ok. Hva søren er det her for noe? Ok, jeg må... Vent, det er to som ser på streamen, ja. Åh, løy da. Faen. Ja. Ok. Men vi kommer til denne morgenen til dette. Det her er ordentlig her. Åh. Ah, ja. Hvorfor lander du oppe der? Da tror jeg du lander oppe der. Da er jeg dem! Da er jeg dem! Død du? Ja. Løp! Åh, jeg prøvde. Åh, det er tre som ser på streamen! Åh, løp da, nei, det er tre. Hei, og velkommen til streamen min. Kom igjen. Det er to! Åh, ja, ja, det er nesten da. Vent, er det virkelig tre? Ja. Velkommen til stream, den tredje som ser på. Jeg må bare sjekke om det er broren min. Kommer straks. Eller jeg kan. Bare. Jeg tror ikke det er tre, så det står bare to. På meg så står det tre. Ok da. Han gikk, eller hun gikk, eller noe sånt. Det var... Cause you crazy, you crazy. Jeg så meg så, tog du der, hvor får det sand? Tenk hvis du får En superpopulær norsk youtuber. Ja.
Raid, hvis du får en raid. Ja, tenk det da. I fader. Det var en fyr som ble raida, hva hun heter. Åja. Oh, den streameren som streamte. Eller, hva mener du? Vent litt. Ok. PC-kamera funnet. Åja. Oh, hvor skal vi? Vi kan dra. Kanskje. Vanskelig valg, ass. Pleasant. Nei, så greier jeg alltid gjøre det. Frenzy. Nå stikker vi i Frenzy. Det er en vane. Ja. Og etter den her, så må jeg ha meg litt vann, ass. Jeg er tørst. Ta litt kaffe. Ta litt kaffe. Så, er du våken i hele natten, da? Så gøylig. Jaha, jeg liker ikke kaffe. Nei, eller ja. Jeg liker best egentlig te. Eller liker du te? Om jeg liker te? Ja. Eller jeg liker ikke alle teene, da. Om jeg kan legge en kiste med en pistol inni seg. Å. Denne pistolen her mobber meg, det er derfor den... Trenger du hjelp med noe? Nei, jeg nokka igjen, du. Hver gang jeg hører skyting, så er det du! Jeg har to minsel, jeg. Oh, gjerne. Oh, jeg fikk en shotgun. Og hva er neste? Enda en shotgun, ok. Ikke dobbelt på nå, da. Hvor var det fra? Det er på meg! Han healer. Han var på taket. Han finisher. Sorry hvis jeg ikke kan hjelpe så mye nå. Han kommer! Vent, kom inn. Pass på, teammaten kommer. Teammaten! Eller ikke? Ah, okay. Er det tre som teamer, eller? Nei, de der to var på lag, tror jeg. Ja. Ja, det var nesten da. Uff, jeg må bare... Jeg kommer snart tilbake, jeg skal bare ha meg litt drikke. Hvis det kommer noen nye, så bare si at jeg... Må... Vent, det er fire som ser på! Vent, hva fader? Vent, jeg kan ikke gå nå. Nå må jeg spille det, altså. Hva fader? Ikke fire? Jeg vet ikke. Hjertelig velkommen til stream, folkens, da. Vent, hva er det? Det gikk shot. Ja, de snakket med en gang, da. Ja. Men jeg skal bare ha meg litt drikke, så kommer jeg tilbake. Kom straks. Hvis det kommer noe nye, bare si ifra. Så kommer jeg. Kom straks. Han bør ikke synge noen for copyright. I'm back. Gikk ut av din egen stream? Hæ? Gikk ut av din egen stream? Nei, hvordan det? Det står at det er en som ser på.
Ja, det er bare meg, tror jeg. Eller ser du på? Jeg ser også på. Ja, det er sikkert bare en glitch, da. Ja, tenk hvis det hadde vært sånn 3000 som hadde sett på, men det viser på bare en da, til noe. Jeg sa meg så til det der vi får. Hvorfor lander jeg her? Liksom. Sorry, jeg er ikke åpen, så er jeg ikke så mye til hjelp. Nå er jeg åpen. Jeg kan komme. Er det en dude hos deg? Hvor er han? Sånn. Jeg ser. Jeg ser folk som svømmer og sånn. Hæ? Men hva fader? Hæ? De er borte! Nei, de er borte! Det er bare fell! De er der! De er under fell! Pass! Hæ? Er du blind? Ja, da var han. Du er blind! Jo, ja, takk. Wow, du har ninja-in. Ninja-in, ja. Jeg så bare et bygge her, jeg skal ta det og skal ned Ruby Slash. What the fuck do you just get me, little shit? Ok, så. Det var sikkert en strin-sniper. Neida, strin. Strin-sniper. Strin. Sniper. Stream-sniper. Hvis jeg hadde gjort det mot deg en gang. Ja, tenk det. Det er jævlig gøy. Ja, men da måtte du ha spill på kontroller. Ellers så kan vi ikke samme, på en måte. Jeg lurer på om du får stream-sniper en gang. Nei, ikke heller. Hvordan er det egentlig de gjør det? Jeg bare trykker ready sånn cirka likt, og så. Nei, da vet jeg egentlig ikke det. Oi. Er det egentlig folk her? Eller flere? Ser ikke sånn ut. Hvis det er flere, bare ikke bry deg om det hvis det er flere. Nei! Sånn. Ah, jeg ser våpen, ja. Bare loot bort over gata. Eller der, liksom. Eller du kan loote den der siden, så kan jeg loote for deg. Jeg kunne se folk. Kunne? Hvor da? Jeg kunne, nå kunne jeg se de. Liksom der, men det var noe med solbussa meg, det. Ja. Bare lurt litt. Det ligger faktisk utrolig mange våpen på gata. Wow! Først fikk jeg... Kanskje jeg skal ha shotgun på én. Det blir mye enklere. Eller jeg kastet sånn... Sånn. Ok. Gjerne like streamen. Gjerne gjør det. Da gir han deg... 5 penger. Null blunk, penger! Blunk. Det er så mye. Ja, liksom. 0 kroner er så mye dere. Dere må bare like streamen. Hvor legendarisk, Krista? Ok, nå skal jeg få lov å spise deg de dårlige hetsene mine. Sånn bilde. Ok, kom opp hit. Ok, vi må inn. Da lager vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 vegger. Og jeg edit, så jeg tror så... Nei, ikke edit. Ok,
Er du klar? Ja. PC, jeg editer aldri på PC. Ok, ja, bare vent litt, jeg trykker på feil. Fader! Ah! Tar du de to siste? Jeg vil prøve nå. Bare fortsett, bare begynn å edit, du. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5. Det tok 5 sekunder, mann. Og det tok sånn 30 sekunder på meg. Nei, det gjorde vi ikke. Det er en båt der borte. Du må løpe! Som... Nei, men det er ikke båt, men sånn... et fly. Det er det. Skal vi stikke bort litt? Kan vi sjekke om henchmen med... nei, han er ikke tatt. Han er ikke tatt, tror jeg. Ja! Kan jeg få sniper? Ja, ja, selvfølgelig. Der. Hvor mange sånne henchmen er der? Nice. Boom! Boom! Nice. Ok, hvem skal kjøre? Vel, ikke, jeg må carry. Ok, ser du på streamen min? Ja, hvorfor lurer du det? Nei, jeg trodde, for hvis du ikke hadde sett den, så hadde det vært meg. Har du ikke noe spesielt hele jævla tiden? Ja, jeg bare... Nei, siden jeg har sniper, da må du kjøre. Ok. Jeg kan starte helikopteret. Så kan jeg bare kjøre litt bort til lei. Vent litt, jeg vil heller ha den her. Eller den der. Ja, ok. Oi, større. Der da. Oi. Tror du jeg får en hittesnipe? Ja. Ok. Det tror ikke jeg. Vi bare blir i flyet, det blir mye enklere. Ja, ok. Vent, hvis jeg tar... Sorry, hvis vi stopper opp nå, men jeg måtte bare ta... Vi stopper opp, ja. Ja. Vi tar det her, da. Det kommer et annet helikopter, mann. Gjør det? Hva er det? Det er en av de jævlige! Hva? Du har en bot. Noe jeg! Topp begge to! Med sniper herifra! Du kan sikkert ikke se det, men jeg går på kne og ber. Halleluja! Hæ? Da ser du så helt stille på skjermen. Hva? Hæ? Begge to er headshot, forresten. Men sto de stille, eller? Hva? De rørte på seg. Hva? Nice. Ja, men... Hæ? Da får vi supply drop på lukten. Ja. Og supply drop hadde en pistol inni seg. Og de her hadde en spar. Men hva? Det er folk hos meg. Jeg prøver å komme så kjapt jeg kan, men bare hopp ned til meg og gå ned til meg. Og ned til meg, mann. Bare hopp ned dit. Mann, hvis du dør nå, da devrer jeg også. Forbannet. Ikke dev, vær snill. Ok, jeg pusher. Han her er low som et helsike. Er du hos meg? Men... Åh, hei! De tar helikopteret! No. Skyt jævlene her! Pyser oss! Skar! Jeg fikk en pistol. Nå kan ikke jeg se dem, de er alt for langt unna. Det er skip. Uff, ja. Det er en tir. Snart på dem. Headshot igjen. Ja, det frister å bøye en gang til. Nei, men dere... Det var helt nydelig, da.
Hva? Jeg skjønner ikke. Hva? Ikke spør hvorfor jeg ikke hadde snakket av mine. Nei, ok. Her er det enda flere her. Snipe dem også. Enda flere på snipe? Jo, snipe da. Men hva? Hvordan? Hvis jeg tar en liten no-scope, bare helt random. Ok, jeg hittet ingen. Tenk hvis jeg hadde hittet det. Da hadde jeg liksom sånn, da hadde jeg... Nei, jeg vet ikke. Og det er noe som akkurat har rebootet vennen sin her. Vennen sin her. Åja, ved agency. Der. Åja. Vi boostet akkurat noen vennen sin. Kommer du kanskje til meg? Åh, jeg hittet en av de! Jeg hittet en av de! De kjørte med båt! Hva? Det var så nærme. Da. Jeg tog launchpadder. Ok, ta launchpad din. Eller ta launchpad til meg, kanskje. Og bygg. Ingen bry. Jeg tar ikke bygget. Jeg bare løper til stormen. Eller, jeg kommer til å snipe noen forresten. Ok, jeg tar launchpad mot deg, ja. Ok, jeg kommer ikke så særlig langt, men det er litt i hvert fall. Ah, jeg er så vant med de andre greiene. Hitta noen der borte. Og det er folk bak yes! også. Er det? Ja, det er folk overalt, egentlig. Nei, jeg så dem. Jeg suger. Nei, ikke du. Nå skal jeg gjøre det uten... Nei, jeg kommer til deg. Ja, jeg ser ikke om! Åh, de finner seg ikke! Ja, du fett oppi der! Forbanna unger, ass! Ja. Ja, jeg vet, jeg er så forbanna også! Åh, og jeg har ikke mer Rockstar igjen! Ah! Jeg dør, jeg må ha Rockstar! Jeg ribbetet deg i sweat-day. Så er det jeg, mente jeg. Bare ikke fight nå, bare... Nei, hadde ikke planen. Det er en lama der borte, ikke bry deg om lama da. Nei, det skal jeg ikke. Nei! Hvor fader! Jeg hater alt sammen. Å, drit i da. Ok, jeg må lade den her. De kommer kanskje litt til det der. Jeg burde bygge, men jeg vil lade heavy-snapperen også. Og neste gang så... hvis vi finner en heavy, så kan du beholde den, siden jeg er ikke så god med den. Jo da. Vent, heavy hva da? Heavy-sniper. Du snipet 5 stikk, eller noe sånt. Fra sånn 100... Nei, 300 meter. Hvorfor skal jeg få den da? Med headshot. Ja, ok, med headshot. Først på headshot da! Ja, du bør ha det. Åh, ding. Jeg så, trodde det var for å signe disse. Skal jeg si deg noe? Ja. Du vet den der fyren som kommenterte på videoen din? Ja. Han gir sånne shout-out til folk og sånt, han. Gjør han? Tenk sånn at de gir shout-out til meg, da. Neida. Og så gir du shoutout til meg! Ja, det hadde jeg. Eller jeg har gjort det to ganger da. Jeg skjønner ikke det kamera. Ja, ja. Jeg skjønner ikke aimen min i dag. Jeg tror aimen min har blitt litt bedre siden jeg bytta bit litt sens, men ja, ja. Nei! Jeg mener at den har blitt dårligere. Nei, den har blitt bedre. Din i hvert fall da. Ikke min. Men det er noe veldig gærent med den siden. Kan du se markeren din? Nei. Jeg tok den akkurat oppå. Nei, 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 kan vi gå her? Kan vi gå her?
Det er Hvordan? Heavy her. Ja, selvfølgelig. Seffen! Yes! Kan jeg ta det blå våpnet på taket? Samme hva det er. Ingen bryr seg hva det er. Du kan få det, siden Hvordan? Det er en burst her til meg. Det er heavy, det er heavy. Du må grepe han. Tok han. Give me the heavy! Åh, heavy sniperen var usynlig der. Fader, er det den andre? Jeg aner ikke. Jeg må ha litt ARsk, det har ingenting. Jeg har bare to. Ja, har du bare to? Hva da? To til å gi deg, siden jeg reloadet våpen mitt. Ja, reloadet den nå, ja. Ok, skal vi gå ned? Ja, vi går ned. Ja, og du må ikke finishe det. Gjerne like og subscribe, og subscribe to Adrian. La dra han da. Rang fag. Den, han har aimbot. Han har aimbot. Jeg visste ikke at de kunne finishe. Nei, kom veldig bort. Er det folk som er her? Ja! De kommer inn. Fuck ass. Ja, det er vel noen folk som er. Åh, søren. Jeg visste ikke at det var folk der. Men hvor kom de på? Og jeg tror jeg vet fordi det er ene huset der. Ah, ja. Jeg mangler bare én subscriber, så har jeg 40. Det er ganske nice da, nå da. Det er noe veldig gærent med egen i dag da. Min? Min! Ah, ok. Nei, det er det ikke. Så jeg skal bare prøve nå. Hva er egentlig bilder ditt på YouTube som ser? Hvem er det? En fotballspiller. Favoritt fotballspilleren min. Han heter Jadon Sancho. Her er 20 år og spiller for Dortmund, er fra England. Det er veldig god. Du liker ikke du Liverpool mer? Jo. Men går han å ha liksom favorittspillere fra andre lag? No, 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 no. Jo da. Ok. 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 Der hadde jeg litt bra aim da. Jeg traff aldri skuddet mine headshot på en fyr som... Stod stille. Nå, no, jeg tror det. Hvor skal vi? Vi kan stikke the rig. Ok. I saw my soul to the devil for the sun, they say. God the hell. Hæ? Bumbo er så jævlig dårlig. Ja, jeg vet. Og etter den her så har jeg, heller kan vi tilbake til lobbyen etterpå, eller jeg kan gå tilbake til lobbyen etterpå, siden da har jeg Midas i fullt gull. Ok. Altså, men så trodde det var for seg en disse. Ja, mamma kom hjem. Det er pump. Hvor er bossen da? Jeg rammer, la jeg ned rett på henne. De så meg ikke, please. Dere så meg ikke, jeg lover. Vent, er det folk der? Liksom vanlige folk. Ikke hos meg. Ikke hos meg, heller. Vent, Kiki, han så meg! Gotta run.
I gotta run. Run, run, boy, run. Neida. Rob the. All the other kids with the bum that are kitchen butter on. Gino! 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 Jeg hater din Tina så jævlig på nå. Jeg kikker det, jeg kikker det. Alt går bra. Nice. Og det er ikke så langt inn i ringen igjen, jo. Enda mer nice. Jeg kikker ikke skuffene. Aja. Aja. Kom igjen. Jeg er ikke rett i våten. Ok. Jeg må jo bli med da. Jeg kom. Ja, ok. Kan jeg få supply? Ja, så fan, selvfølgelig, men takk. Yeah, brother! You know what's about to happen. Vi må hente en slag. Fin sniper her borte. Ah. Party invite fra Steffen. Drigo! Teammaten har slåset på meg! Kom hit, kom hit! Kom bort hit! Mm. Den er så low. Jeg er jævlig low. Å, helsikker. Han er... Å, ja, det er en død her, ja. Ja. Hva faen er det i den duden? Å, jeg var ikke en rekke den, da. Å, ja, ok. Nei. Den jævlen der. Er det en robot? Teammaten er fyren. Teammaten er fyren. Han går og finner seg. Nei. Han er der. Men da, nå er den borte derifra. Det går bra. Ikke bare gjennom rest. Kom nok hit, så gjemmer vi oss der. Jeg trodde jeg hadde han. Han... Ser jeg... Uff. Jeg fikk en party-invite fra Steffen. Fikk du? Ja, jeg bare inviterer han, da. Ok. Jeg lurer på om han vil... Eller kanskje han bare kom borti, eller noe. Nei, han kom ikke borti. Ja, men han inviterer meg. Men... Hvorfor kan ikke han... Men jeg inviterer... Nei. Da blir det... Nei. Hvis jeg inviterer han... Og så gidder ikke han å joine. Vent da litt. Er det der Adrian er her? Ja. Fy faen, hva? Jeg må se om Silla nå. Ja. Ok. Vil du bli venner igjen? Ja, ok. Nice. Jeg garanterer noe på, ja. Ok. Jeg streamer nå, by the way. Nei, det tror jeg. Streamer du? Oi faen. Jeg har sendt deg en friend request, by the way. Har du? Hvor lenge? Jeg har ikke fått noe. Jeg har ikke fått en dritt, jeg. Asså, masså, Tode, hvorfor det sånn? Ok, ikke... Prate med... Si til han også starten her. Åja. Oi. Hei, Joachim, hei. Han ser på streamen min. Kjempehyggelig. Lenge siden, Jonas.
Hæ? Lenge siden, Jonas. Ja. Jeg streamer det. Ja, ok. Jeg er hjemme og like. Jeg får ikke ut. Jeg er jo ikke hjemme, da, for helvete. Hvor skal vi? Jeg ser ikke noen opplevelse som har mistet bilen, da. Lander sharp, da. Ok. Hvordan er det han danser? Fy faen. Ok, jeg må like. Ikke må. Men Jonas, husker du meg? Ja, jeg husker det, tror jeg. Ja. Så... Jeg kan spotte en venn på Epic. Ja. Er du med å bruke Frozen Pack? Frozen Pack? Å, herregud, se hvor mange som blander. Men du tar så liksom full Frozen Pack? Nei, ikke backpacken, han er stygg. Nei, gjør det ass. Full Frozen, ta det. Full Frozen er full Frozen. Men glider da? Det er full Frozen. Snowflake. Ok. Olle, ass. Jeg dør av en robot. Jeg kommer til å dø av en robot, jeg. Jeg får lov til å dø av folk! Men ikke er det ingen. Jeg skal spille på Warzone etterpå. Ok. Lett. Hva for å si for den er fra Season 6? Det er den fra Season 6 som er skrevet. Det er Season 5. Nei! Så han skulle skrike. Hvem er det han var av? Hva heter... Han var i... Contrailen, da. Ja, Contrailen, det er... Snowflakes. Jeg skal ta. Snowflakes. Du har vel Deadpool? Nei. Der da. Nå tok den. Nå må ta backbling nå da, for faen. Ja, men nei, jeg liker den uten backbling. Kan jeg få skare? Ok. Ok, da drainer jeg uten backbling. Og grappler, hvis det er grei for deg? Ja, selvfølgelig. Er backbling er så svær? That's for seas. Men om du har litt lyst på den der... Ja, cuddlepool. Litt. Synes jeg helt oppå. Ta det på banner-skiden. Men Ravenpool er litt kul, da. Ravenpool, ja. Jeg pleier det. Jeg bare bytter til faen med Ravenpool. Jeg har Ravenpool. Jeg hadde Raven før, men jeg tror jeg ser det. Sånn. Eller trade-offen. Jeg skal bare joine noen andre og spørre om ting. Jeg joiner litt på hva. Det er sikkert ikke om hennes på her, for å se. Hva sa du, Adrian? Nei, jeg pratet ikke. Pratet noe. Ok. Ja, men det går bare noen sekunder, så kanskje et minutt. Nei, jeg vet ikke hva, dritig. Vent, jeg skal bare ta den her. Hallo, fanns ikke noe, fader! What the fuck? Kun! Shut up! Kun! Adrian, ta det der. Jeg rekker bare en runde, tror jeg. Ok. Så skal du spille litt Modern Warfare, eller Warzone, mener jeg. Men jeg spørte Eskil og så broren hans veden. Adrian, vi burde inn. Ja, Warzone. Hva er det? Nei, det er Call of Duty. Jeg spiller. Jeg husker jeg spiller det før. Jeg tror jeg spilte på PC. Shit, jeg kan ikke huske det. Eller nei, jeg tror ikke jeg spilte før. Jeg tror jeg spilte navnet min. Adrian, det er helikopter her borte. Sikkert Black Ops eller noe sånt. Kanskje ikke Black Ops, nei. Warface? Jeg spilte Call of Duty, men jeg kan... Kanskje Warface? Ja, det var det det var. Hvem skal kjøre? Det er sånn klassisk Call of Duty. Jeg startet å spille Call of Duty. Jeg spilte veldig mye Black Ops 2 før, ass, på Xbox. Jeg skal ikke kjøre, men jeg er ikke sur på å kjøre.
kjapa. RF med no skin, du faen. Du har jo skin, så du har på den flikken, eller? Eller en fake default? Nei, jeg har veldig lyst på den der springloaded, da. Men jeg har ikke... Du har veldig lyst på den. Springloaded, men jeg har ikke den. Så har du springloaded? Ja. Ah. Hva skal vi spille, da? Kan du kjøre litt nærmere bakken, Larsny? Bare... Altså, dere kan gå så jævla høyt at ingen kan se dere, dere vet, så. Ah, ok, da gjør vi det. Så dere har en grappler. Hvis dere har bare grappler på helikopter og sånt, når dere kommer til map-height, så kan dere komme enda høyere. Wow. Og dessutom kan ingen se dere, ellers kan de ikke skyte dere, hvertfall. Dere kommer til max-høyde, så skal dere begynne å grapple helikopteret. Hæ? Gå til max-høyde! Ah, jeg kan litt så kjøpe scooting. Scooting? Ja, den har jeg. Dette er høyeste. Jeg tror du må grapple litt under, Adrian. Litt ned. Eller der du står. Nei, du skal ikke gå til øynene. Nei, du må grapple Jonas, var det? Grapple på Jonas. Eller har du patchet den? Bare prøv å grapple på Jonas, forskjellige steder. Jonas, jeg tror du må stå stille. Ja. Hva gjør du? Det funker ikke lenger nå. Nei. Ja, det var litt før. Ja. Easy way to win, da. Sånn nok. Jonas, hva sier du hvis jeg gjør dette? Hva da? Hva sier du hvis jeg våkner? Du vet, du bare mister liv, og den her springer nesten. Eller, jeg tror den ikke kommer til å springe. Jeg kan! Gå for den! Ja, litt enkelt det. Mjau. Kan vi, oi. Det kalles lukeparkering, da. Bare se da. Det kalles helikopterdrift. Har du aldri driftet helikopter? Adrian, kan vi bare gå litt på bakken, fordi jeg vil... ja. Er det? Kan jeg ånne uvånne med deg? Nei! Wow. Nei, du som ser på... Hvis du hadde dødd å få det med skjær, så hadde jeg faen meg nærmere. Til stream. Ok, du kan godt ånne uvånne med meg. Ok, nice. Bare bli klar for at jeg dør. Nå da er jeg. NEGA! Gjerne like... streamen den som ser på. Ok, for det første, man sier ikke det gjennom hele videoen. Man sier det på slutten, da. Åja. Eller midt i. Ja, dette er midt i. Klokken. Jeg har streamt i en time nå. Hva faen er greia de må få dem, Shadron? Å, herregud. Du må ikke grapple med, man. Har du følelse på den måten du kommer til å dø, bare få deg, min kjøs? Nå, stå stille! Ok. Ja! Ja! Jeg skal bare gå og hente litt melk, jeg. Melk? Melk! Blå, har du ikke sett mimen, eller foreldrene dine stikker fra deg, faren din? Jeg skal bare gå og hente melk, og så kommer den aldri tilbake. Gammelt mimen, ok. Åja. Jonas, jeg mistet livet av Folddrammen. Ja, men det var ikke sånn milk. Ja, grapple den der. Åh, fy faen. Åh, han som er der nå. Åh, dra. Hjelp, jeg dør! Jeg får grapple ned igjen. Du dør jo faen. Du tar jo selvmord. Selvfølgelig dør du. Når de grappler ned faen meg 100 km i timen og treffer bakken. Det er jævla nice, ass. Nå er det bare en som ser på det av meg. Nei, jeg har ikke det. Jeg har noe bæ. Du ser den der, Adrian. Fy faen. Nei! Nå er det kult, du skal mikse den der, da. Å, du ser ut som en jævla flapper. Han flapper, da. GLG is fucking right on himself. Åh, den her tar så langt. Ja, i!
Hvor er det flyet? Jeg grappler på det helikopteret som kommer! Ja, gjør det! Jonas! Ja? Dette er fucking Twitch, ass! Jeg gikk nettopp inn på kanalen din. Ja? Nå skal dere spille med Adrian Ravn Fagerstrøm. Gjerne følg han! Ja? Og jeg følger... Bro, på Twitch kan man følge YouTube. Subscribe! Ja, men de kan følge meg på Twitch! Ja, følg han på Twitch. Ja, men han har promotert litt Twitchen da. Hva faen er det Joachim Lohen? Hei, djeveldrunn. Kan du hive meg, siden jeg er så god? Ja. Det var et nettkitt der da. Hva da? Altså, så... Nei, for jeg må lade hele tiden. Åh, det er tre som er! Vent, hvem var det som kommentarte da? Da kommentarte faktisk, lalala. You got sheesh, sheesh, sheesh. Like you're a stick. Er på? Ikke en av de som kommer. Ja eller nei, Jonas. Har du det eller har du ikke det? Jeg har jo søl ikke det. Eller jo, jeg har jo. Jeg har jo. Jeg kan jo hente opp. Ikke spør meg i min takk! Jonas Beiken! Nå må du komme med Jonas Beiken! Det er faktisk Jonas Beiken! Ok, det her da, det må du ha, ellers så er det ikke noe. You got... Ja, det har jeg. Det har jeg all day long. Hva? Hei, Adrian! 100 kroner, så ta 360 no-scope! Seil! Du har ikke en sniper! Å, Adrian! Det er full damage, Adrian! Så sier jeg med Steffen! Hvordan... Har du prøvd det som Rockstar? Hva sa du? Rockstar? Rockstar? Mener faen med GTA, de som legger GTA, eller? Ja, ellers gir de ikke dem. Ja, prøv den, ja. RR. Jævlig. Det er lov. Ja, jeg liker den der originalen, ass. Å, fy faen, andre han! Laser, laser, laser! Laser? Kan vi få F i chatten? F i chatten? Ja. Hva faen er det? Åja, jeg trodde han hadde... Kan vi få en rip i chatten? Kan vi få en rip i chatten? Jeg laser han da! De kan vi få en rip i chatten, rip i chatten? Kan vi få en F i chatten? Det må bare... Hva tenker du om mailen min da? Ok, det var løk, altså faen, du er ikke på kontroller, eller? Nei, jeg er på PC. Det er folk her. Nei, du har fucked, Adrian, du har fucked. Du har fucked, ass. Å, fy faen, han trappet deg inne. Jeg har trappet deg inne der med han. Jeg... Ok. Ja, men det er bare lekkert. Men så seriøst, Eamon er helt syk med Scar. Holde da, han der. Ja, men dette. Eamon min er syk med shotgun, og en begge, ass. Skal jeg si det? Jeg hadde tenkt å bytte navnet mitt fra Smoke til Psycho, men det er allerede tatt. Av en som heter Parallel Psycho. Så det blir jævla fint, ass. Bro, Adrian, jeg har laget faen en bøgg med battery, ass. Jeg driver og stacker det opp rett på pulmen. Nå har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6 redbuller. Åh, jeg hadde tenkt å skite! Jeg har 6 redbuller, stakka, og så 3 batteries. Og så er det noen andre enn å skyde, ikke så jeg fungerer å sette ut. Ok, vent, da tar vi 1v1. Det blir 1v1s stream. Nei, da vi tar bare boxfight, da. Nei, vi tar 1v1. Nei, da er det 1v1v1. Da må ta det. Ja, men... Ok. Jeg liker ikke... Og der har man AR, og det er basically det samme som det skal, bare en downgrade. Ja, egentlig. Og Jonas, vet du før vi spiller boxfight? Så det var ikke den jævla synger. Men jeg skulle synge ballen. I standheten, hva synes du om Eamon? Bro! Det er Eamon sist. Watch Puck D every hour, welcome to Prim. Bro, Puck D, Risky Reels, man. Chance Rapper. Bro, det er bare i dag, gutta. Hver time, så er det en rapper som lager musikk der. Ser det ut som? Ok, de har Puck D, Chance Rapper. Bare de to. Men da er det bullshit, altså. Men så sier Steffen. Midas sier gull i fullt gull. Hva er det da, Adrian?
Si sannheten. Mm. Om hva elven min er. Jonas, jeg synes den er dritgod. Om hva for liksom er Jonas, så er det 10, liksom? Hvem er det som egentlig ser på streamen? Adrian, hva skal jeg velge med noe 1-10 er det der? Eller? Hæ? Velkommen til stream, dem som ser på. Liksom, hva mener du? 1-10 liksom? 1-10, ja. Kan du ta den kreativ bare? Ja. Åja! Du må ta kreativ, ja. Punk, de er faller kreativ. Damn. JJ. Spring, ja. Hvem er det som ser på streamen? Ser du her på? Jeg er på Velkommen til stream. Bro, Mila sier jævla rar ut når du danser den største når du ser på faen av Trinas. Hei! Ja? Jeg har ikke hjertet litt med en spukkratid også. OG, ass, det er fint. Den har jeg faktisk, den har hatt helt siden den kom ut, den der springloaden. Spring? Han er fin. Ja, den der, når du tar så jævla mange backflips på rad, liksom, på en måte. Den er fin, ass. Jeg har den i lokkeren min nesten. Ok, her er den sikkert. Se på ansiktet i Midas når det er... Det er noen gamle Midas, Jonas, Infinity, den. Åja, når vi står på tiltals. Åh, jeg husker det fortsatt når Sanne var tiltal, ass. Er det denne du mener, Adrian? Ja, den er skikkelig bra. Åh, nå er det iPhone-shoppen, da! Ja, da. Faen, hvorfor... Nei, samme. Åh, Krabby. Ja, husker du når Joakim skulle danse Krabby, Jonas? Nei. Han har kommet inn på rommet, og så viser vi han litt gud, da. Men ser dere på streamen? Så på den. Men jeg tror kanskje vi har sett på en rar måte. Da er det en som ser på den. Er det Joakim, eller er det en kul person? Eller var det rapen min? Ikke rapen min. Jonas! Er jeg mod? Ja, nei, jo, nei, vent. You got cheese. ARF, jeg må si det nå. Better er bedre enn monster, altså. Fuck monster. Jeg drakk faen av monster i går. Helt ærlig, den vanlige smaker bish, ass, men pis med det. Den hvite er digg, da. You crazy. Vent, den har ikke kommet ned på oss. Hvilken monster er best? Hvem liker du best? Den hvite. Ok, da vi venter. Jonas, hva for energidrikk er best? Jeg vet egentlig ikke. Liksom. Det er mange gode. Jeg får si favoritten min en gang jeg gikk en gang. Red Bull! Åja, Red Bull var godt. Red Bull er dritgodt. Har du en gang smakt det? Ja. Ja. Han skjønner om flasker. Det var en gang jeg hadde kjøpt Red Bull, så tok jeg meg med det. Vi hadde hatt gym. Så satt vi oss fytta for en benk bakom der, og gjemte oss, ikke sant? Så gikk jeg i Jonas Red Bull, så han kunne ta en liten shirt, men han kjøyde hele den. Han tok ikke en pause engang. Ja, nå er det dur, ass. Ja, men vi tar... Ok, Jonas, nå får ikke... Du får ikke lov til å ta SMB, ok? Ok, greit. Jeg vet ikke om du kan ta SMB, ass. Vent, nei, vi tar... Jeg vet om den er på kontreden jævla bra. Nei, vi tar bare... Shotgun og... Nei, som blå shotgun og blå AR. Blå AR? Ja, sånn... Ok, blå shotgun og blå AR, skjønner jeg. Ja. Og så kan du ikke ta healing, da. Eller jo, man kan... Skal vi si at det er lov med Sturfish? Nei. Eller nei, det blir alt for hoppet. Steffen, kan jeg vise edikene mine? Ja, gjør det. Om dette er lov en liten edik-bot. Så er det liksom... RF. Ok. Tre. Det er litt sånn åpen. Ok, nå skal jeg begynne om 3, 2, 1, 0. Fadra! Nei, kan du gjøre det mens du løper da? Litt sånn som her. Nei! Ja, jeg er litt trøy av dette. Ja. Hæ? Hvem er det så skjønt? Ok, er du klar, Jonas? Ja. Ok, jeg bare tar ut av dere. Ikke skjønt her da. Åh, jeg leger sånn. Ja, men vi skal ta 1v1, sikkert bygger, da.
Nei, vi skal ikke ta noe jævla vondvin! Jo, vi skal det. Vi skal så ta noe mot hverandre, Adrian. Nei, men jeg... Nei, jeg skal først mot Jonas en tur. Vent, oi, ser du. Ja, men vi var jo enige med at vi skulle ha litt vondvin. Ok, Steffen, klar. Ja, vi tar en vekk, Jonas. En vekk. Ferdig. Nei, en frem. Vent, hæ? Hvordan hopper den her? Bare ta noe opp langt opp. En, to, tre. Sikkert. Nå håper jeg du ikke treffer oss. Nei, fy faen ikke kolda der. Ja. Åh, lenge siden jeg begynner å fighte. Ikke prøv å snakke. Jo, jeg får lov! Oi, jævlig. What the fuck? Jeg er skjøyte! Du kontroller en siste, men jeg har ikke en dritt mot meg, ass. Du faen ikke en dritt mot meg, ass. Åh, herregud, du er svett, ass. Nei, faen, jeg datter. Ok, da må vi ta en igjen. Nei, det går fint. Det datt bare litt ned. Ja, men du sa at du datt ned. Hæ? Faen, har du ikke snakket på oss da? Nei. Du skyldte meg ned og snakket på deg. Ok, jeg falt ikke. Jeg er oppe på bilen. Faen, det er løs. Stakk hva for ikke ned. Det er bare å notere da. Du skyter faen når du skyter på meg, ikke, ass? Jeg klarte i hvert fall ikke å falle ned. Dattene? Ja. Jeg har ikke noen restarter, ass. Jeg bare viser det. Åja, sorry. Ups, jeg glemte meg bort. Skille jævla! Skrekkunge! Skrekkunge! Er du med noen, ass? Ja. Dere er hjelp på meg. Åh, så faen var jeg hatt det her, ass. Det var ikke lenge sånn bil, takk om oss. Nei, åh! Hvor faen? Er det der deg, ass? Dere blir bygget over? Kanskje, ja. Ja. Hvorfor er det på bakken nå, da? Åh, nei, det er aldri. Hva faen, dere blir villig for å snøyte deg til de prøvde å skyte, men... Nå gjør jeg ikke det. Jeg har begynt å lure, siden du stod der og begynte å gjøre sånn her. Jeg hørte Jonas sa på meg og sånn her. Åh, ikke sant? Så tror jeg han datte, ja. Ja, fuck, den der Amosisten på Amos. Du skyller bare på Amosisten. Ja, men det er faen meg så ondt, ass. Når du er Amosisten, så liksom, du treffer basically nesten alle skuddene du skyter. Du vet aimen din på PC, ass, ikke sant? Og så aimen din uten den der aimen sist, Jonas. Nå har du ikke helt jævlig. Å, du... No offense, ikke sant? Hvorfor har jeg faen ikke våpen min i gul? Er det sånn der no gul der, liksom, da faen? Jeg parter ned. Skjøp meg der. Faen, Jonas. Jeg kommer med den. Jeg skal lande opp med han der, ass. Nei, feil. Åh, vent. Sånn. Klar. Ferdig. Gå. Hvorfor gjør jeg det der? Hva i faen er kona meg selv? Er det mulig? Er det kona meg selv igjen? Kan vi bare falle? Ja. Jeg har drømme kona meg selv sånn tre ganger nok. Da faller jeg til tommer. Jeg holder på å falle ned igjen. Hva ser du hva koronavirus kommer fra? China. China. Det kom fra Kina, eller det ble først sånn krise i Kina. Oi, hva er Jonas? Vil den bli weak, eller? Hva slags dyr, eller et dyr, hva slags dyr kommer fra? Flaggemus, eller noe? Flaggemus, er det gul? Det er ikke du bare kopierte hva Jonas sa nå. Sa jeg ikke Jonas? Nei, jeg mener, jeg kan jo faen meg fra før. Og for det første, jeg hørte ikke engang Jonas, han dritt. Det er det ene. Jeg hørte ikke. Du bare
Jeg har voice chat videoen på GSP her på 50, og så har jeg resten på sånn 100. Jeg må just skrive i bildet opp igjen. Big body said a big ass face. Jeg skal få det copyright. Gjør det så bare drepe oss. Hæ? Jeg blir copyrightet siste gang jeg lagde en video. Da. Nå kan vi feil alle. Du faen meg spilte en video og holdt på meg copyright da. Jeg blir copyrightet ass. Det stod som der jeg copyrightet av no soap, så jeg er som en ah shit. Åh, det er cool. Jeg må bytte våpen, ikke drepe meg, ass. Ja, jeg må også. Ok, jeg må også joine med han Drugner, som er kjendis for, hva heter han da, Myles. Har du faen ikke Drugner? Åh, jo, der er han. Hvor er den? Han i dis. Ja, han i dis. Den her. Det skjer litt tilbake, som det er så mye å flytte meg. Ja, jeg må også bli. Du tok livet av meg, derfor får jeg det. Jeg skal ikke hunting, jeg skal ikke no-scopes, ass. Kjenne litt av no-scopes. Jeg lå med grappling. Grappling, vent jeg. Åh, men du kan huske meg godt dagene med no-scopene mine. Egentlig ikke. Bare det ene gang vi traffes. Det er egentlig det eneste. Nei, jeg tepper så mange jævla no-scopes. Da har du ikke vært med meg, altså, når jeg husker det ennå. Husker bare den ene i rumpet tilt. Der blir no-scope fra sånn 280 meter. Det var 200... Jeg skal si det, jeg var beist med en type derfor når det var ute, ass. Jeg gitt at det no-scope er vennest, ass. Du skal bare gjøre noe, ass. Det var så jævlig nice, ass. Hva? Ikke spør flere. Altså, jeg legger. Ja, nå tror jeg ser meg nå. Nei, det er det ikke. Jeg legger ikke. Å, jeg legger så sykt. Ja, ja. Hei, det der er... Det der er slemt. Ja, nå får du noe skott, da. Vent. TV-en slår sånn. Sånn, jeg er klar. Ah, fy faen, hva? Snarri tar på faen meg imot, eller? Nei, han er litt tatt sånn kill med tjonen, lille jævn. Det går ikke helt klart om det er noe skott, da. Oi, jo, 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 åh, oh, wow, jeg plukket opp sånn 100 våpen der. Åh, vil du bli lovlig, Jonas? Ikke så veldig akkurat. Ah, ok. Det hadde vært så bra da! Vi kunne jo fighte på som id da. Hadde ikke det vært kanskje bedre? Ja, det er litt mer plass. Ja, vi gjør det da. Åh, jeg er det. Nei, vi må bare fighte litt til da. Hæ? Jeg har ikke litt til i hvert fall. Kom med da, Jonas. Åh, aimbot da. Ja, aimbot ass. Helt ærlig. Fy faen, det er jo to mot en der, jo. Blir dumme ting å ha i. Nolini. Det er mer av. Åh, ja, det er masse. Ok, vi går og spiller id da. Vi går og spiller id. Ja, I agree. Jeg gikk da nok til å få den. Jeg går på id. Jeg kan finne den, ja. Jeg skjønner, vi tar litt morsomt da. Så tar vi ikke morsomt. Nei. Jo, det er jævla gøy nå. No-scoping er best. Ikke sant, Adrian? Ja. Åh, jeg vil ikke. One shot. Jonas! Da går det sånn. Jonas suger! Ja, jeg går litt. Nei, Adrian, vi er faen meg lang for no-scoping. Vi drar alltid no-scoping for andre på tvil som et styr før. Og sånne ting.
Skal jeg si det, vi var faktisk jævla gode. Det var ikke noe competitive, så hadde vi kanskje kommet i en sånn Europa-mesterskap. Ja. De klappet aldri så, ass. Starsø. Hvor fikk du den på Indien, ass? Fordi jeg ikke vil spille one-shot. Det var bullshit, Thomas, ass. Fikk den på Indien, da. Da skal jeg faen meg være på one-shot. Ja, men jeg vil ikke spille det. Let's go. Jeg skal gå for en 360 også. Ja, hvis jeg skal spille one-shot, så tror jeg bare stikker. Men da tror jeg spiller solo. Nei, Jonas, faen! Kan du ikke bli blitt på noe skott? Nei! Helt til liksom runden over, siden det er liksom en runde og sånt. Og så etter det, så tar vi spons. Ja, men jeg vil spille id. Seriøs? Ja. Id? Da har du ikke greier noe! Ja, har du id? Nei, det er jo ikke id. Ja, men jeg vil spille... Du har ikke ID, mann. Du har ikke 18. Ja, men... Så du kan ikke spille det, det er 18 år siden. Nei, det er ikke. Nei, det er ikke det. Kjører han. Jeg snikker. Ja, men kan vi spille? Ah, jeg tror jeg tar det, man. Jeg prøver å komme over i en trickshots-klan på... Eller trickshots-klan på Fortnite, vet du. Så jeg må hitte skuddet, vet du. Det er ikke lov å stoppe. Eller det er lov, men det er... Fight. Bare bruk ett våpen, Madra. Og så må du reload og sånt. Siden det skal liksom simulere i et ordentlig game. Det er ikke jævla noen snipers. Hva faen er det ikke noe skal? Jo, ikke noen skal. Jeg må stikke, jeg skal ta sånn stort sånn her. Åh! Jeg prøvde å hitte den! Ohoho! Jeg så på sånn tre ganger i 360, så til jeg kumpa. Ja, jeg skal gå for en 360. Nei! Ok. Ah, Giri. Giri! Hvor? Åh, det er feil. Ok. Har du hvertfall tatt boksfight, er det bedre, Jonas? En one-shot? Ida. Nei, men Ida. Ida kan snuke piken min, ass. Som vi har allerede fått deg klart, Jonas. Du har ikke Ida, du har ikke 18. Ja, men... Ja, for faen, er det ganske gul? Ok, vi kan spille boksfight, da. Ja, det er mye bedre. Og nå får jeg se skuddet til Adrian, om det er omfalt. Nei, men jeg suger! Nei, nei. Du suger ikke. Du er ræva. Steffen, på den streamen i går, så var det en som het Tom, og han hadde 365k. Og han sa at det skulle... Han sa bra jobba, eller noe sånt, eller ja. Bra jobba til deg? Ja, på en måte. Eller bra stream. Han sa bra jobba til deg. Eller han sa... 1.315k. Han sa... Vent her. Det han skrev... Jeg har vært i game en som har over 3 millioner abonnenter, ja. Kanskje mer også. Ja, ok. Greit da. Cypher PK. Eller PK. Altså, Musehelk. Cypher PK. Musehelk. Courage JD var det. Altså, Dr. Lupo. De var etter gamet. Du har vært i game med dem. Jo da, jeg spilte med noen som heter Melias. Han ene heter Elias. Han spilte på PC. Og så gikk vi inn på noe som er Nei Is eller Nei Vest eller noe sånt. For å streamsnipe ved Cypher PK. Og så kom vi inn i game med dem, så så vi at Cypher PK ble snipet. Hva heter han da? Hva heter han da? Musel, han ble slått med meg. Og han, Courage D, ble tatt med i hvert fall 53 meter. Hvem var den andre, sa han? Dr. Lupo, ja. Han tror jeg fikk et kill, og så ble han knocka med en granat. Eller slått ut. Han kan bli knocka da, mann! Da måtte han døde. Ja, men kan vi ta på boxfight? Ta på boxfight, da. Ja, så ta på boxfight. Så da er det gøy med dem. Og så han andre var play med online, i hvert fall. Og så en av dem skrev den andre hans. Vi tar Krix sin boxfight, da. Eller vet du hva faen, vi tar bare vanlig boxfight, så jeg tar den her. Boxfight PvP. Oh. Hadde han noe gitt, da. Det er første. Kom igjen! Vil du se på den dansen min? Oh! Vær det slutt, altså. Titt, titt. Jeg
Det var så kjærlig. Ta skuteringen igjen. Nå jævla. Brum, brum, Jonas. Jeg kom først inn. Nei, jeg kom først inn. Se. Nei. Ja, ok. Du har den ikke, mann. Hva da? Skuting. Det er en demo. Jeg legger, ass. Faen allerede nesten må i stallen, ass. Nei! Litt jævlig! Jeg har det! Okay. Skjønner du... Ok! Du kan ikke si noe om du er just, helt ærlig. Eller Adrian er det eneste du kan si noe om oss. Hva er en av sikten din her, Adrian? Nei, jeg kan fange den tilbake! Hvordan gikk det ikke det? Åh, oh, nei da, du ble pumpa! Hjelp deg! Jeg skjønner ikke hvordan i helvete du har gullåpen og ikke jeg får det nå, ass. Du er minus begge. Ja, men du må komme i level 140, sånn at du skal få det. Nei, ikke gullåpen. Jeg har aldri sett hva jeg har. Åh, ja, gullåpen? Åh, oh, nei, det er ikke da. Jeg mente liksom... Ah, nei, du mener gullskinnet nå, Jonas. Ja. Jonas, fatt opp det du kommer. Du! Jeg har kontroll! Ta den jævla aimbotten din! Aimassist! Ikke aimbot. Ja, det er også aimbot. Hva får skyld? Ja, bare... Nei, faen! Jeg hittet ikke! Åh, faen, den der aimassisten der, ass. Jeg hittet ikke noe skudde! Hva faen? Hvordan skyter du ikke der? Nei, nå ser jeg for skylden, ass. Det er ikke noe. Så måske der får sendelse for nu. Faen, var det ikke noe? Stopp! Ah, faen, det greier meg ikke for å skyte noe, da! Giri, da! Jeg er så idiot, ass. Olle, da. Jeg er der på. Jeg har mysa på 250 hertz. Jeg må ha på 1000 eller for. Åh, du kom der, åh. Nice. Ja, det lyset meg på 250 hertz i stedet for 1000. Jeg tror jeg spiller for de 7 rundene til, så stikker jeg. Ja, så jeg skal spille også. Åh, da får jeg være helt alene, da. Ja, det får du. Ja, men har du Warzone da, da? Så kan jeg spille sammen. Ja, Warzone, hvis det... Neida. Åh, da kunne faen se meg. Jeg er så revva nå! Hva sa du, Jonas? Jeg er også awesome, men jeg er helt elendig. Har du blitt med, eller? Kanskje. Nei, skådespåne. Og så er vi tre stykker nå. Vi trenger en til oss for å vinne. Og Jonas, skal jeg si deg noe halleluja-greier? Ja. Det er aim assist på spillet, mann! Er det? Hva da? Jeg har fått trollspillere, sånn bare. Du må bli med deg, altså, drittgøy. What da? Altså, du kan kjøre på noen med en bil, så dør de med en gang. Ja, jeg vet, jeg har spilt det før. Jeg har vunnet på solo en gang. Altså, jeg må selv en sånn treffe. Det er drittgøy, da. Du må bli med deg, altså, helt ærlig. Hvis du ikke lenger har vunnet på det derfor, så må du bli med. Det tror jeg er litt god, da. Kan du spille Warzone? Yep. Jeg kan laste. Ned, men det kommer til å ta... Ja, men det er ikke plass igjen, da får vi... Det har tatt så sykt mye plass. Jeg må... Jeg har vært altså så jævlig mye lagring, altså. Det er ikke kødd engang. Hei, masse med folk!
Adrian, shit! Adrian, Adrian, shit, shit! Vi är teambrott, vi är teambrott. Fan, en dubbelkick! Haha, jag pickar också. Nej, jag har en distansmiktor. Jag hatar det. Det är fan inte gøy nu. Vad fan? Vi kan plötsligt på dig. Fan, en dubbelkick med en puss, ass. Og nå skal jeg ikke gulle opp den der, ja. Faen, jeg gjør det ikke på skjermen min. Jonas! Jeg går på kontrollen nå, altså. Jeg skal faen meg bappe dere med meg, sissen min. Jonas, jeg skal si, jeg targeter deg, Jonas. Eller vet du, jeg skal ta begge sine begge. Faen, jeg dobbelt teamet meg! Nei, men den! Det var den første jeg så! Ja, men den jeg hørte var Jonas da. Jeg hørte det også! Men ikke, hva faen? Ja, hva faen liksom, mener jeg, altså, hva faen? Ikke hva faen? Vet du, fuck it, det er ikke pysen min når jeg andre her. Så jeg går på hos deg, så fint. Hva faen, Jonas? Hva ser jeg til? Ja, alle er min! Det er ikke så gøy ut. Det er faen helt utrolig. Ja, piss off, da. Den jævla aimetusen, da. Ja, men det... Åh, healer! Du vil ikke stoppe det. Fy, fy. Åh, fy. Jeg er jo ikke en verden. Åh, hva faen? Nå slutter du med å skrike. Åh, shit. Mamma hører på meg barnet. Light up, skitcha. Skitcha. I like you, skitcha. I like you, skitcha. Skitcha. Jeg er ikke copyright når man synger det selv. Hvis han setter det på noe, så er det jo copyright. If you show me your boobs, I like this guy, show you like me too. Har du lyst til å se på det, ja? Kan du? Faen, den står veldig mye, liksom. Fy faen! Ja, så kan du ikke! Åh, jeg har fått en match, jeg. Nå, det var ikke. Åh, jeg spiller en god, ass. This game is duro! Jeg vei! Fordi Jonas har fått den jævla i med sisten! Ja, du skulle bygge der, i hvert fall. Nei, jeg får ikke til sin... med Jonas i med sist. Nå står vi åpnet og begynte å hile, selvfølgelig. Jeg får ikke til å bygge. I like you, SketchUp. Nei, Jonas. Bare for å være til proportion. Når man skal ta på seg armor, så stapper den man ned i buksa, tror du. Det ser ut som du tar ned i kukken. Jeg vet. Å, fy, de helst ikke dere skal ta det litt mer nå, da. Nå er det tullet. På aimesist! Å, du er nå, da. Det var faen ikke aimesist. Jeg har ikke aimesist, Adrian, hva faen? Hva faen? Du mener det er så jævlig aimesist? Jeg faen har på brust, altså, kur er du dæver til? Hør du ikke ta seg til min ting, du? Jonas er på aimesist, du er jævlig irriterende. Ja, men det var jeg som drepte deg. Jeg hittet deg 170 med shotgun, Jonas, og tok jeg fra Mayron. Han hittet deg ikke engang. Han var hittet meg en gang. Nei, det er så skjedd der, altså. Åh, det er så kjedelig. Det er så skjedd. Hvordan er det? Det er så skjedd, jo. Ja, fuck off, Jonas. Jeg visste. Jeg er ikke ditt dem, ass. Åh, du er så healer, ass. Du må dø, ass! Sånn for å dø, så. Åh, du har sånn 5-1 liv. Før sjekke med alle. Jeg hadde sånn 27. Men Steffen, vi kan nok spille i morgen med Warzone, siden jeg skal slappe av litt også. Ok, men jeg vet ikke om jeg er på i morgen, siden jeg skal på hytta. Jeg skal på hytta, ja, ok. Hva er det jeg som eneste har ikke så mye hytte her? What da? Oi, Jonas! Faen, du greier, eller? Jeg så deg ikke.
Unnskyld. Men jeg løpte bak deg hele tiden, så drev jeg og gjorde sånn der editing, ikke sant? Jeg sånn, hei, og man skal bak deg hele tiden. Å, jeg så deg ikke. Helt til jeg kom for det, så fikk jeg et headshot, og så bare fikk det ut. Ok. Bring all the friends, all of us in the pool! I just wanna make you mine! Up in time, right? Faen, ass! 58 headshot, jeg skjønner ikke pumps! Senses are broken. I've been broken so many times. Det er jo faen også sant, ass. Jeg sa når jeg snarper pumpen, du, den der lille prikken i midten, den gjør sånn at du kunne faen snarpe noe. Åh, gud av det, ass. At det handler jo... Jeg vil godt å bruke Sapperton. Sapperton er ikke ganske dårlig. Det er jævlig vanskelig å sitte med. Jeg er så dårlig, aimen er helt elendig. We hit those! Andre plass, faen! Jeg kom på første. Ja, men jeg stikker nå, jeg. Hadde stream... takk for at dere så på, og... ja. Hejdå!